Da tror jeg vi klare for å starte. Hjertelig velkommen til Stopp pressen på, i Akersgata på vegne av Nei til EU. Vi klare for 2014 og feiring av to jubileum. Det 200 år siden Eidsvollsmennene lagde vår grunnlov. Og det 20 år siden flertallet i det norske folk sa nei til EU. Nei til EU som organisasjon vi er faktisk en av de største politiske organisasjonene i Norge, med 26 000 medlemmer. Det har vært bygd kompetanse gjennom de siste 20 årene. Og vi opptatt av å være en aktiv, kompetansesterk organisasjon og røst i samfunnsdebatten. Når folk i 1814 gikk til kirken sine og skulle velge sine valgmenn, så var det en folkemobilisering. Og den samme folkemobiliseringen hadde vi i 94. Selv var jeg leder i Sør-Fron, og vi var veldig opptatt av at vi skulle få disse her som bodde på fjellet til stemmeurnene, for det var jo dårlig vær. Det klarte vi, og det var tidenes største oppslutning om et valg etter at det ble alminnelig stemmerett i Norge. Og det var faktisk 10% større frammøte ved valget i 94 enn det var i 72. Så nei, bevegelsen i Norge har vært sterk, og han sterk fortsatt. Derfor så mener Nei til EU at 2014 med disse to jubilea, både grunnlovsjubileet og 20 år siden det siste meiet, har et fellesskap, og det i ja til folkestyre, og det i ja til nasjonal suverenitet. Vi opptatt av å diskutere: er det en sammenheng mellom grunnloven og folkets nei til EU 94? Og vi også opptatt av i denne debatten å få fram hva viktig, og hvordan kan Norge som en egen stemme i en internasjonal debatt i en globalisert verden ha en betydning, kanskje mer enn noen gang. Til å innlede så har vi fått med oss selvfølgelig leder i Nei til EU, Heming Olavsen, som skal presentere manifestet vårt. Så har vi fått besøk av, og fått til å stille med innledning, Stein Ørnøy, tidligere leder i Nei til EU, og var veldig sentral i 94. Vi har fått med oss årets europeer i 2012, kåret av Folkebevegelsen. Nei, hva heter det? Europabevegelsen, ungdomsorganisasjon, Sveinung Rotevatn. Og som nå Venstres stortingskandidat fra Sogn og Fjordane fra i fjor høst. Og vi har også fått med oss Trond Giske, som har lang erfaring i storting og regjeringsapparat, og som også var svært sentral i 94 i Sosialdemokrater mot EU, og som var med og gjorde en veldig god jobb, og en veldig røvdig jobb i et parti der dette var en vanskelig debatt. Vi skal bruke tida fram til klokka 11:30. Innledninger, tid til spørsmål, og tid for pressen til å prate med Kåre Enkel imot slutten. Og det skal være også selvsagt mulighet til å stille spørsmål fra dere som på besøk på lanseringen i dag. Så velkommen alle sammen, og det kaffe. Nei til EU spenderer. Så det bare å... Det ikke kognak. Det kaffe å drikke hvis dere har behov for det. Da gir jeg ordet til Heming Olavsen. Vær så god, ordet ditt. Takk skal du ha. Ja, vi skal altså starte en kampanje som skal gå gjennom hele året. Jeg skal si både litt mer om politikken i den kampanjen,
og jeg skal si litt om hva vi, hva den faktisk består av, denne kampanjen. Den nasjonale kampanjen, eller den nasjonale offisielle feiringen av 1814-jubileet, det åpner på søndag, 16. februar. Og det ikke tilfeldig at vi legger vår lansering akkurat i forkant av den offisielle åpningen. Vi skal drive en selvstendig kampanje med basis i nei-flertallet som vi vil feire fra 1994. Men vi kan også se som en kommentar til den offisielle jubileumskommentaren hva handlet 1814 om? Hva handlet 1994 om? Og hva handler 2014 om? Vi mener at det er, om ikke akkurat er same shit, new wrapping, så er det i hvert fall en historisk linje hvor de samme verdiene, de samme problemstillingene står på dagsorden. Dere har alle sammen fått utdelt en, den politiske plattformen for vårt, vår kampanje, for vår feiring. Og dere er jo lesekyndige, så jeg kommer ikke til å lese opp den for dere. Den ligger på bordet deres. Så har vi vært freidige nok til å kikke litt på kongens nyttårstale. Kong Harald er en kjekk fyr. Han holdt en veldig god nyttårstale, og i den nyttårstalen så hadde han et par utsagn. Han hadde mange utsagn, men to av de utsagnene var direkte relevant for det vi har valgt å innlede vår, vår plattform med, som en talende ramme for denne kampanjen. Det er altså disse to bærebjelkene som vi mener er gjennomgående i forhold til det vi tar opp, til det vi vil feire. Og det er jo også sånn at disse spørsmålene er brennpunktet for de store, viktige og konfliktene og spørsmålene i Europa, og for så vidt i verden for øvrig, men her kommer jeg til å holde meg til Europa. Enten vi snakker om Ukraina, eller vi snakker om gårsdagens vedtak i Schweiz, eller vi snakker om Skottland, eller vi snakker om Katalonia, eller vi snakker om Vivian Redding som 7. januar proklamerte at vi må få United States of Europe hvis Europa skal bevege seg videre, som møter sin motsats i diskusjonene i Storbritannia og i, for så vidt i Nederland, hvor den nederlandske regjeringen har foreslått 54 områder som de ønsker tilbaketrukket fra EU til nasjonalstatene i EU. Det pågår altså en debatt og til dels en kamp i Europa rundt de samme problemstillingene som sto helt sentralt i 1814, sto sentralt i 1994 og altså står der i 2014. Noen videre utdyping av forholdet mellom 1814 og 1994 kommer ikke jeg til å gjøre. Det vil jeg overlate i større grad til Stein Ørnøy som kommer etter meg. Så er det sånn at vi feirer folkestyret og er opptatt av at det ikke skal være en navlebeskuende affære, men at vi faktisk er opptatt av verden rundt oss, både i forhold til at vi anser oss selv som en solidaritetsbevegelse. Vi støtter opp under andre i Europa som ber om det, som ønsker det. Enten det er europeisk fagbevegelse, det er organisasjoner i andre land med de samme målsettinger som oss. Eller vi snakker om Norges selvstendige stemme i verden. Enten vi snakker om situasjonen i Hellas eller Spania, hvor Nei til EU for eksempel deltok i Alter Summit i Aten i juni, i en stor bevegelse for å prøve å komme frem med andre svar enn de som Trojkan har kommet når det gjelder krisehåndtering i EU. Et Hellas som er erklært som et sosialt katastrofeområde av det internasjonale Røde Kors. Eller vi snakker om Spania, hvor altså spådommene er at en tredjedel av alle barn kan komme til å vokse opp i fattigdom. Det kaller på noe hos oss, og hvor Nei til EU absolutt ønsker at vi, Norge, skal spille en solidarisk rolle. På den andre side, eksemplene på at Norge har spilt en selvstendig rolle i verden utenfor EU, at det ikke er nødvendig at vi må være med i EU for å kunne ha en sånn selvstendig stemme, enten vi snakker om klimaforhandlinger, FN, fredsarbeid, landmineforbud,
klasebombeforbud, kvikksølvforbud eller andre internasjonale initiativ som Norge har tatt utenfor EU. Vi skal feire folkestyret, og folkestyretanken dominerer begge jubileene. Så sier vi ja til grunnloven, og mener, og her skal jeg for en gang skyld si meg enig med Erna Solberg, det blir ikke ofte, tror jeg, i løpet av neste 4 årene, men denne gang skal jeg si meg enig med Erna Solberg, i hvert fall den Erna Solberg som var på besøk i London for 14 år siden, litt mer usikker på den Erna Solberg som opptrer hjemme, men da hun var i London, så erklærte hun ifølge Aftenposten at EØS-avtalen er et skrekkeksempel. Jeg tror nok det var en taktisk plassert uttalelse til støtte for Camerons strev for å beholde England eller Storbritannia innenfor EU. Men allikevel, straks hun kommer utenfor grensa, så tillater hun seg altså å si det som vi må tro er sant. Men jeg er ikke helt sikker, fordi hun sier jo akkurat det motsatte når hun kommer hjem. I alle fall så vil vi problematisere EØS-avtalens forhold til grunnloven, og på flere måter skal vi komme tilbake til det straks. Så mener vi altså at nei til EU ikke er fortid, men også fremtid. Vi er en grasrotbevegelse, vi har en stor bredde, vi ønsker å bevare den bredden, og den må også kunne inkludere da både EØS-tilhengere og EØS-motstandere, selv om spørsmålet om EØS er en høyaktuell problemstilling i norsk politikk. Som sagt, grunnloven utfordres gjennom EU-tilpasning med EØS-avtalen. Gjennom Lisboa-traktaten, gjennom opprettelsen av overnasjonale tilsyn på ulike områder, som det stadig blir flere av, og nå også med initiativet for et United States of Europe, så settes dette spørsmålet sterkere og sterkere på dagsorden. Kan man si, på hvilke måter, må man si at EØS-avtalen motarbeider eller ikke kan sies å være forenlig med grunnloven. Vi har paragraf 1, som selvsagt er det ultimate paragrafen i forhold til visse spørsmål om medlemskap, såkalt innlemmelse, kaller vi det, i EU, kommer opp igjen. Vi har disse andre paragrafene, men vi har også paragraf 93, som det jo har stått en strid om i Stortinget i hver periode i de siste årene, som er blitt slått tilbake hver gang, hvor man altså prøver å gjøre det mer enklere å få Norge inn i EU. Men samtidig som vi har fått opp en grunnlovsdebatt i 2013, som går inn i 2014, blant annet med juristen Erik Holmøvik, om Stortingets praktisering av paragraf 93, eller de bruker jo paragraf 622, kan sies å være i overensstemmelse med grunnloven. Vi har fått en debatt om forholdet mellom EØS og grunnloven, som vi ser for oss vil gå videre inn i 2014. Hva er det så denne kampanjen skal bestå av? Etter denne lanseringen, og forhåpentligvis litt diskusjon i media og i andre sammenhenger, så vil vi møtes i nærbevegelsen på Eidsvoll i april for å tematisere folkebevegelser, mobilisering både 1814 og 1994, og da også grunnloven, selvsagt, siden vi befinner oss på Eidsvoll. Kommer ut med et vetthefte som heter Knabler det i konstitusjonene. Og så vil vi starte det vi kaller en jubileumsstafett 11. juni, som er datum for da vi startet innspurten i 94, på samme sted, nemlig i Trondheim. Hvorpå vil vi reise rundt i alle fylker, og det vil bli lokale arrangementer i form av møter, kulturarrangementer og så videre. Og vi arbeider med en budstikke til landets ordførere, landets kommuner, med et budskap til dem som handler om 1814, 1994, 2014. Dette skal vi detaljere. Så kommer den store jubileumsboka i oktober. Skrevet av Dag Seierstad, et praktverk om EU-kampens historie gjennom mer enn 50 år. Det tar altså ikke bare 72-94, men helt tilbake til 60-61. Og rikt illustrert, og et opplag på 20 000, som altså er helt spesielt for den typen bok. Og det er et nybrottsarbeid, og kommer til å vekke stor interesse, tror vi. Så skal vi avslutte det hele med en jubileumshelg i Oslo, og i den ikke tilfeldig valgte datoen 28. november, 20-årsdagen for seieren.
med påfølgende todags landsmøte, men hvor vi altså vil fokusere internasjonalt, hente inn en betydelig størrelse utenfor vårt eget land, nettopp til å sette på dagsorden solidaritet og Norges selvstendige stemme i verden. Så vi har store planer, de har vi tenkt å gjennomføre. Vi begynner i dag, vi håper på både enda mer opplysning og kunnskap enn det jeg har bidratt, og en fresk diskusjon, hvor vi har invitert ikke minst Rotevatn, som vi regner med vil utfordre oss på vårt syn på sammenhengene her, og Trond Giske med sin kunnskapsbakgrunn og aktive politiske tilnærming, og med anledning for dere til å stille spørsmål. Så vil jeg bare avslutte med en liten appell, og det er altså til den nette sum av 1994 kroner, så vil hver enkelt kunne bli en jubileumspartner. Det betyr at du får en signert utgave av jubileumsboka, to billetter til jubileumsarrangementet 28. november, altså denne festen, festforestillingen, og navnet ditt i festskrift for arrangementet 28. november. Så dette er en once in a lifetime opportunity. Dår du ikke til nå, så går du glipp av historien. 1994 kroner. Du får gjøre aldri et bedre kjøp. Takk.